Så kult at du og Chris har blitt sammen. Fortell det! Ja. Men akkurat nå så er jeg skikkelig irritert. Altså, han er i Kjøben med noen kompiser, og jeg har ikke hørt fra ham på 2 dager. Han kunne i hvert fall sendt meg en melding. Gutter, altså! Nå føler jeg meg som mamma, som alltid venter på pappa. Typisk meg å falle for feil gutt. Det ligger vel til familien. Han er jo en skikkelig bra fyr, da. Han har sikkert bare gått tom for batteri eller noe sånt. Ja, men tenk om det har skjedd noe. Hva da, liksom? En ulykke, eller... Var det fra Chris? Nei. Åh. Jeg kan tenke meg hva som har skjedd. Han har garantert møtt en annen dame eller noe. Anna. Din drittsekk! Hva er det med deg, ja? Traff jo søstra di som sa du hadde savnet meg greier.